Hele greien begynte med at jeg kjeftet på Øystein, som er skoghogger i Bergen, og en mann som kjører hogstmaskin. Og han skulle til Madagaskar og lage skogprosjekt der. Og jeg kjeftet på han og sa det at det blir feil, du skal ikke plyndre de fattige gassene seg. Så fortalte han meg om prosjektet, og fyren har ganske stor miljøtroverdighet, som jeg kjenner han personlig. Og han planter skog på Madagaskar. Det gjør at regnet kommer tilbake. Vi planter på en spesiell måte, og skog på Madagaskar, det er palisander, det er teak, det er mahogni, og det er bare fine treslag. Og eukalyptus da. Og du kan si at jeg var så skeptisk til det prosjektet at han inviterte meg ned dit. Og jeg var nede der og kjekk på det prosjektet for 4 år siden. Og har nå nettopp vært på en ny tur. Og nå er dette blitt et offisielt prosjekt av Miljøvernforbundet. Vårt klima- og miljøprosjekt. Fordi Øystein planter skog, har fått tilbake regnet. Få tilbake den naturlige regnet som ikke flyter opp bakken, men som gjødsler trærne. Og kveget kom tilbake i steder hvor det ikke var kveg før. Og folk er veldig glade i det prosjektet der nede. Det er plantet 90 000 mål med skog, og vi ser allerede resultatene ut av den skogen. I tillegg så fikk jeg i gang Øystein med et prosjekt med Grieg Foundation på å bygge 5 skoler. Det bygde 1 skole før, og nå er det i gang med 5 skoler. Hello, mommy. What's the name of this place? The name of this place is Ambushi Miarina. Det er stedet de bygger skole på. Og her er da Øystein i full fart for å inspisere skolen uanmeldt. Her er arbeidslaget hans, Johannes Johansen. Alle mann på den i full fart. Det er små musesparer de har, men de sparer ut hele tiden, så det skjer faktisk noe. Her er alt i vater. Tingene er veldig på stell. Her har jeg lagt armering, så det blir festet i toppen på, og blir armert sammen med toppen. Sånn at du får en stormfesting. Det er veldig bra. Ja. Du ser her, Kurt. Dette er jo ringmuren. Dette jernet skal videre opp. Men alt dette er forankret ned i fundamentet, som er så vidt. Og så går skikkelig dypt ned. Så låser vi derifra og derifra over kanten. Med støp og armeringsjern igjen. Og det er syklonsikringen. Så hver eneste klasserom, det blir bare én celle. Så får du en syklon, så i verste fall så tar du ett tak. Men ikke alt av taken. Så forhåpentligvis om 14 dager, 3 uker, så kan ungene flytte inn i dette skolebygget her. Øystein pleier å si at du kan ikke, du må ha noe, du diskuterer ikke med tomme mager, sier han. Du må ha noe å gi dem. Og i dette området så har de fått tilbake kveget. De har fått tilbake et annet livsførsel enn det de hadde før. Og de hogger ikke skogen for å brenne til charcoal, sånn som de ellers gjør på hele Madagaskar. Over 90% av skogen på Madagaskar er hugget. Og det vokser bare gress. Og de driver sveddebruk der. Og det er i svært skade, og det er et kjempe miljøproblem. Men nå blir dette bedre, for det er når du får plantet skog, så gror det veldig fort der borte. 10 år, og trærne er sånn som dette her. Og sebukveget som de har, går mellom trærne og beiter. Og det er på en utvikling for området som er helt annerledes enn sveddebruk, hvor de svirer av skauen, og er like fattige etterpå. Så det er en stor glede for meg å se at miljøprosjektet vårt på Madagaskar
går videre sånn som planen er. Her har vi sannsynligvis løsningen på klimaproblemet med kullbrenningen. Det er folk rett og slett på en gassbrenner i stedet for. Og da kan gassbrenneren selges med klimakvoter. Men stoffet må produseres på lokal kokerhåret. Og dette er en problemstilling som man jobber med for å løse. Og nå med de fem nye skolene så får de utdannet flere tusen elever. Som også da skal utdannes etter hvert i skogbruk, og det skal kanskje også bygges en skole for yrkesskole, for å lære opp folk til skogbruk. Jeg kan si at Grieg har bevilget midler til å bygge fem skoler. Det er Mada Konsult som gjør jobben. Vi kontrollerer Mada Konsult. Og summen på dette er et miljøriktig tiltak, som også gagner menneskene i området. Det er ganske flott, altså. Jobben. Jeg kontrollerer at tingene blir gjort sånn som de skal. Jeg kontrollerer plantingen. Jeg kontrollerer at miljøtiltakene er ivaretatt i hele prosjektet. Og det er veldig interessant. Og det er et veldig godt miljøprosjekt vi har på Madagaskar.